Ja da, TV-kveld med kompisen min. Skal du på date? Det er respektløst. Åh, hei deg, lille røver. Våkna, kompis. Vi skal ut på tur. Jeg har en eier. Det er Supermann. Greit, jeg er våken. Jeg elsker hunden min. Men han er ikke så flink med andre dyr. Det der er jo bare ekkelt. Hva mener du med ekkelt? Å sniffe på ting er jo noe av det aller beste med å være hund. I tillegg til å kunne sleike seg hvor som helst på kroppen. Og jeg sleiker meg selv hele tiden. Ja, det forklarer ånden. Supermann, jeg er Lulu, og du skal knele foran meg, din gamle... Åh, se på den solskinsbollen der, da. Hva det som skjer nå? Du er jo uskadelig! Jeg burde vært mye mer dev nå, ikke sant? Alle har fått superkrefter! Jeg så ingenting, altså. Går det bra, eller? Bestevennen min er i fare, og dere er nødt til å hjelpe meg. Du vet hva man sier om hunder, ikke sant? Ikke gi oss sjokolade. Vi gir uforbeholden kjærlighet. Vi er bare noen omplasseringsdyr. Men vi er sterkere enn du tror. Vi skal hjelpe deg med å få den teite eieren din tilbake. Ace, bruk hundeskjoldet. Hva er hundeskjoldet? Kommer du da? Bra jobba med skjoldet. Det der så skikkelig vondt ut. Hvorfor kunne jeg ikke fått en magisk hammer eller noe? Hva er det jeg har her? Skvisebrus! Apport! Den der bør være offisiell hvis ikke klikker jeg.